Robusto po. Spark kasi kan ane ka iki ho pa ot. Claro estoy en delinie. Oh, tacho. De claro te do. Uy. Oi, are this snow? Hag. Du ser her på det hagl. Jeg har det på vogna her. Her er de. Det ikke litt snø. Is det akkurat kaldt, men det hagl. Jeg får ikke katsja. Jeg vil ha tak her til. Jeg drekker den. Drekker den. Sånn. Vi er snå. Vi har gul. Klumpet, vi har hare. Ja. Gå her på. Så, har du.
kaldt. Ja. Nå kommer bilen. Vi klager. Det er lettere å ta den veien her, Annika. Det her er ikke nedover bakke. Så kan du stå lenger. Se på den hunden. Nå kommer en bil. Oi, bil. Det var feil, da. Det er sol her, og vi går her. Se på den hunden. Nå kan du prøve, Annika. Vi går opp der også. Det går bra. De kommer ikke her. Er det ikke lov med biler her? Nei. Da kan du bare flytte trilla ned her. Ja. Veldig fin tos. Se på den. Se. Fin plan. Oi! Hehehe.
Hvorfor vil ikke? Jeg prøver å kanskje hagle. Hagle. Det blir ikke noe. For den smelter. Ok. Vogna da. Oi. Nå er det masse, masse hagel. Hæ? Hva mistet du? Hun mistet en hagel. Ok. Den ene gangen alle andre sammen bortsett, så er det bare sånn. Hvorfor tror jeg denne veien? Nå får jeg bare ansiktet i stedet for i ryggen. Oi, nå begynner de. Hva er det da? Jeg skal ha litt bråk med deg. Sånn. Altså, det, den trenger ikke ta av. Gå. Bare mamma. Hva er det da? Kom her, hagen. Oi. Litt mer rundt. Og så gå opp med mamma. Kom igjen. Sånn. Let's go. Kom da. Kan vi dra den inn og ut, inn og ut? Kan jeg spørre for det flere morgen? Ja. Jeg sitter på å se så. Du får litt kort tilbake da. Hørte du da? Ja. Du tar unnskyld, du har ikke meg. Lunk. Så du pekker på meg, eller? Der. Jeg følger rett over hudet ditt.